Ah, yes. Cool. På min kanal. I dag så har jeg tenkt å ha en veldig etterspurt video. Det er en sånn der what I got for Christmas, eller hva jeg fikk til jul da. Så hvis dere vil ha det, så skal jeg lage det. Og ja, før jeg starter videoen, så må jeg selvfølgelig si som vanlig at dette er ikke en skrytt video. Dere ville ha den videoen om du ikke liker å se på what I got for Christmas videoer eller talk for ting. Så er det bare å klikke deg ut. Så det som er en ting jeg må si som er et problem, er at jeg, ikke sant, jeg hadde filmet en What I Got For Christmas-videoen på selve julaften. Men så, da hadde jeg akkurat fjernet sminken og alt det der, og så håret mitt var jo helt i alle kanter, og det er liksom veldig sånn også da, men det er for at jeg hadde til å våkne her nesten. Eller? Men ikke sant, så hadde jeg filmet den videoen, og så hadde jeg fjernet sminken og alt det der, så var jeg helt rød, fordi liksom jeg blir alltid rød når jeg har fjernet sminken, så jeg var sånn skikkelig sånn wow, jeg, det så som at noen hadde slått meg her, og så var det her såret her enda illere enn det det var er nå. Ja, så jeg ble helt sånn wow, ikke sant? Ja. Så ja, da filmer jeg den nå, og det jeg er veldig redd for da er at jeg har glemt noen av tingene, og et av klesplaggene er jo til vask, fordi jeg har brukt den selvfølgelig. Ja. Det er liksom. Men jeg tror ikke så mange synes det er gøy å høre på at jeg babler og sånne ting, så ja, vi kan egentlig bare sette i gang. Woo! Ja, vi kan begynne med klær da. Jeg fikk ikke så mye klær egentlig, fordi jeg ønsket meg penger til å kunne kjøpe klær selv. Så jeg fikk en idé, jeg tenkte jeg kunne vise hva jeg har kjøpt for de pengene. Og så jeg bare handlet litt grann da. I julegave av møttene min så fikk jeg en sånn her strikk, og jeg elsker sånne strikker, hvis dere ikke visste det. Ja, de er så fine. Og jeg fikk også en ansiktsmaskerne som man putter på fjeset, som den er allerede brukt. Jeg tar dette som et klesplagg, fordi det er stoff. Jeg gjør det. Og av bestvennen min Hedda, så fikk jeg filasokker, og jeg har på meg... Hvor er den der lydige greia? Av en venninne av meg så fikk jeg denne t-skjorta, og den synes jeg var veldig kul. Ja. Og det er fra Sweet Skateboards. Jeg trodde det var vinden at det ble noen orkaner. Ok, det var det jeg fikk av klær og sånn. Det, ja. Men så fikk jeg jo penger, og da handlet jeg med noen klær. Så da tenkte jeg kunne vise der. Den første tingen jeg handlet var denne hettegenseren. Og så kjøpte jeg meg en joggebukse. Og da kjøpte jeg meg denne joggebuksa. Ja. Og denne er fra Gina. Og den joggebuksa er fra H&M. Ja. Og så kjøpte jeg meg en matchende overdel, men jeg kommer ikke til å gå med de sammen liksom. Tror jeg. Kanskje hjemme og sånt, men... Ikke på skolen. Jeg elsker å gå i joggebukser på skolen, dere aner ikke. Jeg er bare så trøtt på morgenen at jeg ikke orker å ta på meg olabukser. Der er den hettejakka. Den er helt grå og så, ja. I like it really good. Og av Sara, min beste venn, så fikk jeg en sånn genser med høy og så veldig sånn pusete stoff. Men den er brukt, så den er til vask. Så den får jo ikke jeg vist. Også fra Carlings, den er også fra H&M, det skjønte dere kanskje siden jeg hører til den, ja. Fra Carlings så kjøpte jeg en fra Dr. Denim, eller Dr. Denim. Kjøpte jeg en sånn bukse som hadde hørt litt ned da. Det er slitt. Hølet er liksom over knæra, hvis dere skjønner, men det er fordi at når man sitter så blir jo hele greia revnet opp i hullet, så det er derfor de er over sånn at de skal holde seg fine da. Og den er lavliv, og jeg har nesten bare helt litt bukser. Så det var fint at jeg kjøpte meg en sånn igjen. Det var egentlig alle klærene jeg kjøpte.
kjøpte jeg bare det jeg trenger, og så kjøpte jeg noen sånne undertøy og sånt da. Ok, nå går vi over til sminke av en annen venninne. Alle er jo venner, ikke sant? Fra altså Emilie, hen som var med i den vloggen, så fikk jeg Holographic Eyeshadow Palette. Jeg vet ikke hvordan man sier det, den ser sånn ut. Så fikk jeg den. De er faktisk veldig sånn... Jeg vil ikke ta på den nå, fordi liksom... Jo, vi gjør det. De skinner faktisk. Ja, jeg tenker ikke om dere kan se det, men... Så fikk jeg Isadora Face Sculpture Tropining. Ja, det er i hvert fall highlighters. Ja. De er også veldig fine, men jeg orker ikke å få noe sånt på fingrene nå. Oi, hvordan gled? Nei. Ikke si at jeg fikk det på klærne. Hvor kommer det fra? Sminke er så klisset og overalt. Den her loer skikkelig da. Av Sara så fikk jeg dette palettet fra Inglot, pluss en farge. Den rosa fargen der. Den er liksom litt sånn rosa-gulaktig. Veldig fin. Av Nora så fikk jeg disse sminkefjerner. Så fikk jeg med den underskygge fargen der. Den der gull. Og den var utrolig fin. Og for de pengene jeg fikk, så kjøpte jeg meg også en foundation. Som ser sånn ut. Det er en BB Fresh. Nei, Dream BB Fresh. Og så fikk jeg det her av Emilie Becken. Det er NYX Matte Lipstick. Den er sær helt rød. Ja, så den helt røde her. Jeg har faktisk ingen røde leppestifter. Jeg hadde ikke tenkt på å kjøpe det, liksom. Så da fikk jeg det, og det er veldig gøy. Veldig bra, da. Av en kompis av meg. Ja, en veldig god venn av meg. Han kjøpte faktisk det her til meg. Det er... Vent litt. Det er sminkeposer. Den her kommer jeg i hvert fall til å bruke. Til Bryna. Og så fikk jeg altså sjokolade av den, da. Men hallo, det er selvfølgelig spist opp. Jo, og av en annen veldig god venn, så fikk jeg denne. Det har jeg faktisk ønsket meg. Kan dere se egentlig? Det er litt sånn, man smører ut sånn. Jeg fikk en ansiktsmaske. Det er bare sånn man må vaske av. Den gir glow, eller Gives Glow. L'Oreal Paris. Jeg fikk denne badebomben fra Lush. Jeg fikk denne bjørnen. Den lukter faktisk veldig godt. Sånn kan skje. Men da kan jeg i hvert fall liksom ta og prøve ut en del da. Kan jeg bare knuse litt opp og sånn. Min gode venn kjøpte favorittbrusen til meg. Det er en sånn lilla Fanta, husker dere? Tilbake på Tester Amerikansk Godteri med da. Da smaker vi på den lilla brusen etter det, så bare elsker jeg den. Så jeg fikk den, men den har jeg selvfølgelig drukket opp. Av en jente jeg ikke vet hvem er, som kom bort til meg på Ski Storsenter, som var sånn søt. Hun sa at jeg skulle få en julegave, og det er veldig hyggelig. Jeg fikk det her. Det var en sånn link her da. Men jeg fikk dratt den av, for jeg liker å gjøre sånn her. Bare holde rundt hele greia, så ja. Og det er en squishy. Ja. Og så fikk jeg sånn appelsinslim. Eller, det er en sånn appelsin, hvor du gjør det sånn. Jeg har faktisk sett det her på Instagram, jeg trodde aldri jeg skulle ha det. Så det var veldig søtt. Og så fikk jeg øredobber av en veldig, veldig god kompis han også. Og
Det, jeg tror det fra Gullfunn. Eller så det bare boksen til Gullfunn. Var den i hvert fall fra Snø. Of Sweden, eller jeg vet ikke helt. Ja, og det er sånn at jeg skjønte ikke hva det var først, men jeg synes det var veldig fint for det da. Så den der, der lille der, tar jeg for eksempel her da. Og så tar jeg den der her. Tar jeg den her opp igjen, så tar jeg den rundt her da. Sånn. Hvordan er det egentlig laget den der? Har de bare faktisk tatt? Åh, ja, forresten, den her blir jeg kjempeglad for. Men hvordan lager de egentlig? Hvordan lager de egentlig den peisen? Tar de faktisk bare setter et kamera foran en peis, eller? Vet dere hva? Jeg tror faktisk de bare har filmet av en peis. If no one know, commented in the kommentarfelt. Eller mine to tanter. Så fikk jeg disse to. Nå tråkket jeg den badebombegra. Så jeg har den på nattbordet mitt da. Og så fikk jeg også noen av dem som var liksom litt for tøys da. Det var disse glidelåsøredobene. De er vinrøde, men på kamera så de rosa ut. Du ser! Der ja. Så de var kule, men... Og de kledde kusina meg veldig bra, fordi hun fikk også noen. Men det er bare ikke sånn min stil på en måte. Men av en annen venn så fikk jeg et sånn her ananas-greie. Det er noen pyntegreier. Og så fikk jeg dette lyset. Det lukter egentlig ikke noe, men det er egentlig litt bra, fordi noen ganger så får jeg større vondt i hodet av sånn duftlukter og sånn. Jeg vet ikke hvorfor, men se. Ja, og så fikk jeg sånn glass med noe godteri da. Sånn, ja. Og så av min kjære onkel, så fikk jeg dette. How to jonglere. Vet du hva? Jeg har faktisk lært meg det lite grann. Oppi her så er det tre jongleringsballer. Hvis dere har sjekket ut musiklinen min, så kan dere si at jeg har gjort det. Tada! Det var en gang, men jeg klarer ikke tilbake, bare følg med nå. Men det var nesten da. Jeg bare prøver å kaste opp, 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 opp. Oi. Snart så klarer jeg tilbake også, sikkert. Når jeg liksom skal vise sånn igjen, så får jeg det ikke til. Vi prøver igjen. Jeg skjønner ikke de med fire, bare sånn, og så snurrer de rundt og masse sånn. Nei, hvorfor gjorde jeg det? Nå begynte jeg med igjen her. Jo, jeg kom på at jeg fikk denne boksen her også. Den jeg samlet pengene mine i. Men jeg har de rundt en sånn der, jeg har de rundt en binders. Det er gøy å liksom komme nærmere og nærmere da. Så dere det? Det var så nære. Oi, håret mitt, det er jo helt. Det er ofte det skjer sånn her at jeg bare ikke klarer å sitte rolig på slutten av videoen. Det er ikke godteri og sjokolade som jeg elsker. Ja, men det er i hvert fall det jeg fant av det jeg fikk til jul. Jeg ble fornøyd med absolutt alt sammen, og det var utrolig hyggelig å få det. Håper du likte videoen, gjerne gi den en tommel opp, husk å abonner og kommenter. Og vi er så nærme 18.000, så bare sett i gang å abonnere, det hadde vært så kult om vi fikk det til. Så ses vi i neste video, ha det!